Hej, Eion Mår Hansen. Nu är akkurat veri av Skeie og i retorikk for leiarar ved Jonas Gabrielsen og Kelly Hjerner. Og jeg vil vite om hva heldur du man særlig kan få på ord og komme til Skeie? Ja, jeg er øyelig glad for jeg valgte at Skeie og leiare til daglige, og en øyelig viktig part av leie til at få fylkeskap. Og her er det viktig å være troverdig også vegna. Og her at letja anlit og kanskje kropp til. Ta man skal ha en bådskap ut. Her vi next år må se tøtningen av. Vi må til å bare kanskje sende en teltepost ut til folk om hva vi nå skulle gjøre. Altså, det skriver jeg godt, men til at bære bådskapen fram personligt. Og at få noen anbud til det, til å takk sammen for det jeg finner. Ja, så du vant at du får gjøre noe ting kanskje annerledes? Ja, gjørs. Ja, det var godt. Takk for det. Just well.